Hallois, i dag så skal vi snakke om disse Baffin Cotini boots, vintersko. Og er du litt usikker på hvordan sko du skal velge deg av vintersortimentet, så jeg helt sikker på at du blir litt mer sikker i løpet av den filmen her. Baffin Cotini en støvel som koster mellom 1500 til 1800 kroner. Det en ganske lett sko, den veier 720 gram i størrelse 42 og en vintersko som kan holde deg varm ned til temperaturer ned til minus 50 grader. Det i hvert fall det de sier da, så får vi se litt hvordan vi skal angripe det. Jeg har hatt den skoen her nå i 3 år og den har holdt veldig bra. Se såren her, ikke sant? Den ganske solid fortsatt, og det som lite bruksmerker. Begynner litt sliten i lissa, men fortsatt veldig solid. Så det fall en sko som bygd på god kvalitet. Og angående kvaliteten, så det jo litt det første tema jeg ønsker å prate om. Den føles veldig solid. Det en vanntett såle. Såla her vanntett, og så det vannavvisende materiale oppover. Det en ganske myk såle, som gjør at den god å ha på seg. Mønstret her solid, som gjør at du veldig sjelden du sklir noe sted, eller at du føler at det glatt. Du har bra grip med skoen. Snøresystem. To snøringer. Både en midt på omtrent og en helt øverst. Den øverste for å tette rundt leggen så det ikke faller noe snø nedi. Og den andre for å stramme skoen som gjør at den sitter godt på når du går. Skoen her laget for aktivitet, men jeg vil kunne hevde at den mer allround enn bare det å gå rundt. Jeg bruker den til isfiske, jeg bruker den når jeg måker snø, jeg bruker når jeg fisker vanlig langs ved Mjøsa i kulla. Jeg har brukt den når jeg kjører snøskuter, vært på Svalbard. Så jeg har brukt den til alt mulig forskjellig, trugetur, you name it. Og den en god allrounder. Den kan brukes til det meste, men grunnen til at den ikke designet for passivt friluftsliv, som for eksempel isfiske, det at såren ikke altså den ikke godt nok isolert for det. For du kjenner når du har beina på isen og sitter der, så slår det kaldt opp underifra. Og da gjør det at siden du også da får fukt ifra beina, siden det en såpass varm sko, så kjenner du at det blir en kulde som kommer i sigen oppunder. Og det vil vi ikke ha, og det ikke en digg. For å forhindre det, så det rett og slett kunne ha et liggende lag, kjøpe på Biltema for eksempel, og klippe opp en sånn tyntet, og ha det som en matte som du kan ha beina på når du pilker. Da. Ellers så får du gå litt innimellom. Men det kanskje den største negative siden med den skoen her da. En annen ting som en kjempefordel i den skoen her, det noe jeg skal vise deg om en gang. Den har en innersko som det bare nappe ut, kjempeenkelt. Og det gjør at du kan tørke skoen utrolig fort. Om du skal uheldig bli blaut, eller om den har blitt fuktig på grunn av mye fotsvette. Helt genialt. Et annet triks da, i forhold til det jeg snakket om, det at i den skoen her da nå, nedi her, så kan du legge inn en ullsåle, som gjør at du får enda bedre isolasjonsevne. Viktig da å tenke på at du må vurdere om du skal kjøpe skostørrelsen i en litt større størrelse enn det man vanligvis har da. Så jeg bruker størrelse 41, kjøpte den her 42, fordi på de kaldeste dagene, så legger jeg en ullsåle der, og litt tjukke gode ragsokker, en nylonsokk inni, og så en ullsokk utpå. Perfekt. Da får du god isolasjonsevne, og da vil jeg mene at det forhindrer litt det vi pratet om i sted, i forhold til selve det å sitte stille på isen.
Så det er også et alternativ i stedet for å ha en matte da, på, som du sitter på, som du har beina på. Yes, det er ikke noe mer hokus pokus enn det. For å oppsummere denne skoen her litt raskt nå, så tenker jeg at det er tre ting vi skal ha fokus på. To gode og en negativ. En gode tingen er at skoen er forholdsvis lett, og den er behagelig å ha på, sitter godt på foten og er god å gå med. Det er et kjempebonus. Den er ikke noe plagsom, den er ikke, føles ikke klumpete. En negativ ting, jeg synes når sålen er så tjukk som han er ganske grov, da bør du klare å legge inn mer isolasjonsevne i en sånn type sko. Fått lagt inn en ullsål eller et eller annet her i bånd som ligger integrert i skoen, så tror jeg man kunne hatt en sko som også kunne vært enda mer allrounder og passet bra til, til også det å sitte på isen, samtidig som man har hatt en god brukeropplevelse på det å ha et aktivt friluftsliv. Og så en veldig positiv ting igjen. Jeg synes sålen her i seg selv er meget bra. Den er solid, det er ordentlig mønster. Tar godt tak i både snø og steinhardt underlag som ja, til dels is, ikke blankis, men til dels is. Som gjør at du føles trygg når du har på den skoene her og ferdes rundt. Så jeg håper det var litt oppklarende. Jeg håper at det da gir deg en pekepinn på om du skal ha den skoen her, en litt allround sko som klarer seg fint ned til 20 minus uansett føre, vær, vind, hva du skal bruke den til. Om du skal i akebakken eller om du skal sitte på isen og pilke. Eller om du skal da gå for en lettere sko, eller om du skal gå da for en mer avansert sko som er tyngre, men som holder deg varmere i stille sittende omgivelser. Tusen takk! Hyggelig at du så på, og så skriv gjerne og kommenter gjerne dine erfaringer om skoen og andre typer skoprodukter av vinterprodukter. Kom også gjerne med tilbakemelding hvis det er noe annet du vil jeg skal teste, så får jeg se hva jeg har i friluftslivssortimentet mitt som kan da testes og prøves og gis en tilbakemelding på. Ha det!